Helse Sør-Øst har over flere år hatt et prosjekt for å modernisere, standardisere og harmonisere den grunnleggende IKT-infrastrukturen i regionen. Prosjektet omfattet ikke pasientjournalsystemer. Styret i Helse Sør-Øst vedtok 8. september at videre modernisering av IKT-infrastrukturen skal skje ved bruk av en ekstern leverandør. De la til grunn at en modernisering av en felles IKT-infrastruktur er avgjørende for det videre arbeidet med digitalisering av kliniske og administrative arbeidsprosesser i sykehusene. Helse Sør-Øst har vurdert at en kontrakt med en ekstern partner vil gi bedre økonomisk bærekraft og raskere modernisering av IKT-infrastrukturen i regionen enn om de skulle gjennomføre dette i egen regi. Sykehuspartner står for anskaffelsen og vil fortsatt være ansvarlig for det samlede IKT-leveransen til helseforetakene. Helse Sør-Øst har orientert departementet om at 4 av sykehuspartners tjenesteområder innen IKT-infrastruktur vurderes som hensiktsmessig og får levert fra en ekstern partner. Felles for disse områdene er at de ikke er spesifikke for helsesektoren, og at de derfor kan tilbys av eksterne aktører uten spesiell kompetanse om helsetjenesten. Modernisering av IKT-infrastrukturen vil legge til rette for å videreutvikle sykehuspartner, slik at de kan forbedre kvaliteten og effektiviteten i leveransene til helseforetakene. For å støtte helseforetakene på best mulig måte har sykehuspartner lagt vekt på å utvikle den virksomhetsnære teknologien og tjenester som er direkte knyttet til helseforetakenes hovedvirksomhet, pasientbehandling, undervisning til pasienter, pårørende, forskning og utdanning. Helse Sør-Øst har gjort en kost-nytte-analyse som viser at den samlede gevinsten ved å bruke ekstern partner til å modernisere IKT-infrastrukturen er på om lag 1,9 milliarder kroner over 7 år og 3,7 milliarder over 10 år i nominelle kroner. Dette er gevinster som vil gi Helse Sør-Øst mer ressurser til pasientbehandling og investeringer på andre områder. I tillegg vil modernisering kunne gi ytterligere gevinster for drift og forvaltning. Det er Helse Sør-Øst vurdering at samarbeid med ekstern partner i modernisering av IKT-infrastrukturen vil styrke helseregionens arbeid med pasientbehandling og pasientsikkerhet. Regjeringens mål er mest mulig effektiv bruk av fellesskapets ressurser, og vi er derfor åpne for at flere private tjenestetilbydere kan bidra til å løse fellesskapets oppgaver. Regjeringen er også positiv til å konkurranseutsette ikke-medisinske tjenester. Helse Sør-Øst har orientert departementet om at tjenesteutvikling av IKT-infrastruktur er et marked i rask vekst. Nå er dette blitt et etablert og modent marked, og det er etablert en industrisektor med aktører som leverer standardiserte IKT-infrastrukturtjenester til et stort antall kunder og offentlige virksomheter. Disse aktørene kjennetegnes ved at de leverer tjenester med stor grad av automatisering. Gjennom å utnytte standardiserte og kostnadseffektive IKT-infrastrukturen kan IKT-kompetansen i Helse Sør-Øst i større grad brukes i forbindelse med utviklingen av den virksomhetsnære teknologien og tjenester som er direkte knyttet til helseforetakenes hovedvirksomhet, pasientbehandling, undervisning til pasienter og pårørende, forskning og utdanning. De regionale helseforetakenes handlingsrom når det gjelder IKT-infrastruktur er definert i lovverket, vedtekter og de krav Helse- og omsorgsdepartementet stiller i foretaksmøtet. Regjeringen har ikke gitt krav om å gjennomføre konkurranseutsettelse på dette området. Styret har et selvstendig ansvar for å sørge for tilfredsstillende organisering av foretaket sitt samlede virksomhet og vurdere om det er behov for eksterne samarbeidspartnere. Det er styret i Helse Sør-Øst som skal vurdere og eventuelt fatte vedtak om det skal gjennomføres en modernisering og vurdere og avgjøre om dette skal skje ved bruk av en ekstern leverandør. I foretaksmøtet i Helse Sør-Øst den 15. september godkjente jeg at deler av tjenesteavtalen om modernisering av foretaksgruppens IKT-infrastruktur skal gjennomføres ved bruk av finansiell leasing. Jeg understreker at avtalen om modernisering av foretaksgruppens IKT-infrastruktur ligger innenfor styrets ansvar for å sørge for en tilfredsstillende organisering av foretakets samlede virksomhet i tråd med helseforetaksloven. Videre er det at det tillegges styret i Helse Sør-Øst å fatte vedtak om at modernisering skal gjennomføres ved bruk av ekstern leverandør.
Interpellant Mikkelsen viser til at citat, «Helse Vest og Helse Nord har kommet langt i å ruste opp digital infrastruktur og digitale tjenester». Jeg antar at han her mener at Helse Vest og Helse Nord har gjennomført opprustningen av den digitale infrastrukturen og den digitale tjenesten i egen regi. Alle de fire helseregionene har gjennom flere år arbeidet med å utvikle og modernisere digital infrastruktur og digitale tjenester i egen regi. Dette er helt avgjørende for sykehusens videre utvikling og bruk av elektroniske pasientjournaler, elektroniske pasientadministrative systemer og generell digitalisering, inklusiv modernisering og standardisering av kliniske og administrative arbeidsprosesser i sykehusene. For å støtte denne utviklingen er helseregionene avhengig av en moderne infrastruktur som det er mulig å bygge de nye digitale tjenestene på. Helse Sør-Øst har, i likhet med de andre helseregionene, gjort betydelige investeringer for å utvikle IKT-infrastrukturen i sin egen region. Men den teknologiske utviklingen den stopper ikke opp. Alle regionene vil kontinuerlig ha behov for å utvikle kompetanse og kapasitet. Helse Sør-Øst har valgt å samarbeide om dette med en ekstern partner for å få best mulig nytte av den raske utviklingen. Den teknologiske utviklingen innen IKT-infrastruktur går i retning av standardiserte tjenester som leveres med stor grad av automatisering og begrenset bruk av menneskelig ressursinnsats, altså en industrialisering om denne delen av IKT-infrastrukturen. Tjenestene leveres i mange tilfeller fra globale leveransesentre, samtidig som den enkelte kundes krav til informasjonssikkerhet og personvern ivaretas. For Helse Sør-Øst innebærer dette at alle datasentre og all pasientinformasjon fysisk skal være i Norge. Dermed også underlagt norsk lov og regelverk. Den raske utviklingen av sluttbrukerutstyr, personlige datamaskiner og håndholdte løsninger er en trend som også har nådd helsesektoren. Dette stiller ytterligere krav til at IKT-infrastrukturen er i stand til å integrere stadig mer avanserte IKT-løsninger ved sykehusene, slik at klinikeren kan ta dem i bruk. I Helse Sør-Øst kommer denne trenden til syne gjennom løsninger som er tatt i bruk ved det nye sykehuset i Østfold. Utviklingen der har vist hvor viktig det er med moderne IKT-infrastruktur som gir mulighet for å bruke mobile løsninger i diagnostisering og behandling til beste for pasienten. Disse erfaringene skal systematiseres, og ved hjelp av ekstern leverandør skal det sikres at de andre sykehusene raskest mulig får glede av hva sykehuset Østfold har gjort for å lykkes. President, den teknologiske utviklingen vil føre til endringer for mange virksomheters IKT-organisasjoner og for organiseringen av interne fellestjenester. Man bruker i dag større grad ressurser og kompetanse på utvikling og forvaltning av virksomhetsnære løsninger og bygger disse på standardiserte infrastrukturtjenester fra eksterne leverandører. Dette er kompetanse som store internasjonale leverandører ofte har, og styret i Helse Sør-Øst har vurdert dette som en hensiktsmessig rollefordeling for sin region.